er så spent. Der har vi det jo! Vi har jo fått det! Det er nydelig! Hei! Ida, hyggelig. Hei, og du har dialekt, ja. Svein-Erik. Ja. Du snakker dialekt, ja. Det blir interessant. Ja, men det går bra. Ja, det har vi. Å, du har den i øyet. Ja, det er i Follo. Største problemet er lydmannen. Lydmannen er... han kjenner Follo veldig godt og kjenner oss godt, og han skal sette på der lyd, sannsynligvis. Ja. Så det er forhold til at vi setter, kommer inn der. Inn til venstre setter vi oss rundt bordet der. Ja. Og da du har liksom ryggen til, på en måte, tenker jeg. Ja, ja, det er bra. Og så er det inn i sminken, derfor bare ikke, du får bare ikke si så mye, tenker jeg. Men nei, nå er jeg positiv, altså. Ja. Jeg stiller til å snakke til deg. Hæ? Ja, ja, det er riktig. Og så blir du spurt, og da svarer du. Kritisk, er det noe lyd du skal på? Vi har egen lyd, men vi skal ta på deg, Varane, hjemme. Ja, vi vil gjerne ha lyd, ja. Ja, det var det, Varane. Vi vil ha det dere også. Vi tar av og kjører. Kjører på, tror du. Ja. Skype? Så har vi dere i backen. Åja, oh, ok, ja, for vi skal ikke skype. Vi skal ikke skype. Ok, ja. Men da bare sitter og blomster ut til vi, ja, er ferdig med skype. Perfekt, ja. Ja, det var litt av en gjeng. Altså, firkløvere bak sportsklubben på VGTV er nå klare for en ny sesong. Og nå sitter vi her. Mats Hansen, Ida Fladen, Erik Folstad og Jon Martin Henriksen. Nå skal det sies at sportsklubben i VGTV har blitt så svære at Erik Folstad har fått seg en stunt-double. Sitter her. Og du får jo svare for Erik, men du går jo også ut en låt med Linni Meister. Ja. Før jul. Ja. Er du, Erik, skuffet over å ikke bli nominert? Ja, men jeg satser på neste år. Neste Spellemannspris. Da tar du seieren. Og Influencer Awards. Og det er så leia, og det er bra du har sluttet med! Se på det der! Ja, der går det for seg. Der var det god. Han, altså, ja, der var det god. Ja. Ja, ja. Altså, du var jo hypnotisert, så raseriet var ekte. Ja, helt ekte. Ja.